ovenifra. Med kløver ovenifra, så ikke katten blir skremt å gå opp igjen. Og hvis vi kommer underifra på den katten nå, så går han bare høyere og høyere, og så har vi det. Så vi prøver også å få han ned, at han går ned selv. Den forsvinner bare lenger og lenger opp. Ja, den gjør det. Så vi får se hva vi gjør for noe.